Skulle jeg få noen sånne andre gåsemassaker her nede i en liten dom som ligger på baksiden. Her sitter en pen liten flokk som slo seg ned i stand. Vi satt på post og ventet på bukken og fikk skutt dreven. Skal vi snike inn på det? Vi skal prøve i hvert fall. Jeg tror jeg trenger å tikke til, for jeg er ikke sikker på at det funker. Skitt, ja. Takk for det. Fikk den på scenen da. Ikke gærent bare av det. Så heldigvis å svølge. Det var fryktelig langt. Stod i kanten. Det er Alex. Vet du. Kill nummer to for dagen. Forskjellen er bare at denne går an å ete. Hva gikk det med den første du skjøt på? Ligger den nå, eller? Den tror jeg fortsatt lever sine glade dager. Det var null tegn til treff, for ja. Å si det sånn. Så jeg ble litt dessverre på den ene, men... Gå bort og se etter den. Vi kan gjøre det. Den her gikk jo i hvert fall rett i bakken på første... Første smell, eller andre smellen blir det da. Ja. Grattis, grattis. Jo, takk for det. Spennende. Det er en liten stokkan.